Hei dere, velkommen til en ny video her på Sony Music sin YouTube-kanal. Jeg tenkte å ta med dere når jeg skal rydde i klesskapet mitt, for det blir litt kaos noen ganger, mildt sagt. Og hva er vel bedre da enn å høre på litt ny musikk? Husk også å sjekke ut denne spillista, så du kan se flere videoer med meg, Agnete, Ruben og Eveline. Sangen jeg skal spille for dere i dag er Matilda med Leap. Peder Elias med Vultures. Var det riktig, Kim? Ja! Perfekt. Jeg klarer ikke det ordet der. Og Christel Alsås med Joy to the World. Så da blir det altså litt julestemning også. Da er det på tide å sette i gang og rydde dette kaoset her. Things were meant to be easy, but I think we were meant to feel. You were meant to panic, and you were meant for me. Things weren't meant to be perfect, but we were meant to meet. I was meant to wander, and you were meant to leave. Folkens, det var Matilda med Leap. Hvis du likte denne sangen, så ligger den på spillelista Hot Right Now på Spotify. Så sjekk den ut. Nei, jeg vet ikke med dere. Musikk er jo noe jeg omtrent hører på hele tiden. Jeg klarer jo ikke engang å gå i søpla uten å ha musikk på ørene. Og sånn har du vel egentlig omtrent alltid vært. Jeg husker jo, jeg gikk jo rundt med denne Discmanen hvor enn jeg gikk. Og du fikk jo ikke den i lomma, liksom. Så jeg gikk jo med den i hånda. Og så hadde jeg den der CD-mappa i den andre. Og så gikk jeg da, ikke sant? Hørte musikk og ruslet bortover. Eller når vi var på bilferier, ikke sant? Og vi var jo tre i baksetet, og mamma og pappa. Det er klart, det var jo aldri sånn at alle ville høre på det samme. Og da var det jo Discman de gikk i. Når det ble utdatert, så fikk jeg min første iPod Shuffle. Som jeg omtrent... Ja, det var vel ikke noe mer igjen av den, tror jeg. Når jeg hadde brukt den i flere år. Og... Jeg skjønner nesten ikke hva man gjorde før i tiden, før man kunne ta med seg musikken hvor enn man gikk. Nei, da går vi videre til neste sang, dere. Og da er det Peder Elias med Vultures. Eller noe. Åh, jeg er så dårlig på det, mann. Den likte jeg. Den fikk meg skikkelig godt humør. Åh, deilig altså. Det er godt med litt sånn gladmusikk i dette triste, gråe været. Neste låt ut, dere, er en julesang. Åh, jeg ble så glad når jeg så det var på lista mi, fordi jeg tror det er den kategorien, hvis jeg kan kalle det det, som jeg hører aller mest på. Jeg elsker julemusikk. Allerede begynte å høre på det. Jeg tror siden september så har jeg tenkt, hvor er det greit eller sosialt akseptert å begynne å høre på julemusikk? Så da er det egentlig bare å sette på Christel Alsås. Hun var jo vi og så på Kurt Nilsen sin julekonsert, og ja, nei, det var bare helt fantastisk. Så nå gleder jeg meg til å vise dere denne sangen. Yay! Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive of her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. And heaven. Da var det over for denne gang, dere. Jeg håper dere likte å være med når jeg rydda i skapet mitt. Det var veldig nødvendig, og det var så deilig å gjøre det til så mye fin musikk. Alle sangene jeg har brukt i denne videoen har jeg linket til i beskrivelsen, og de ligger også i spillelista Hot Right Now på Spotify. Husk også å abonner på Sony sin YouTube-kanal og trykk på bjella, slik at du kan få med deg når jeg, Ruben, Eveline og Agnete legger ut videoer. Da håper jeg dere har kost dere med denne videoen, og så snakkes vi neste gang, dere.
Ha det!